Ja. Manstund nummer 2 til at mævren skal arbeida, og han forsyrgjaren. Han ikke ein forsyrgjare, og han ikke annar av tøymon som skal arbeida. Han tann som settur av gode at arbeida. Ikke konan. Genesis 2:15. And the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to dress it and to keep it. Genesis 2:15. Og Herren God tog mannen og sette han inn i aldingar Edens at røtja han og at være han. Han akkurat skapt han. Og han kvært gjever han honna gjerra. Han setter han inn i urstagæren Eden røtja og passa han. Og heter Aren han fer konu. Han fer ikke konuna for en 17, vers 22. Så at viktigere enn til at du har en konu til at du har et arbeid. Glöm allt om att hugsa om att få den kondo för du finns ett arbete och en förtjänast då. Och så det kapitel 3 16 till 19 nästan. 18 till synta. Så kvar konan av vita, jag tittar som vi långt att läsa till vers 16. Och vi kvinnorna säger han, jag vill störliga markfallet att tunna sorg och tunna framälding. Hennara dömor, hennara straff till att kvöllen och pojnan som hon hej i samband med det här föa, hon skulle ökast. Föingen skulle vara värre. Herren vill da markfalta tunna sorg och tunna framälding till föing. Och i sorg skall du bära fram böden och tunn tra ska vara till äktamans tuns och han ska stjötna i här. Så säger han vid mannen. Och vid Adam säger han, jag tror att du har skrivit gator efter rötten av konutøyne. Det åtte han ikke at ha gjørst. Herren långt å tala. Han skulle bare give gator efter tøy som Herren sagt. Og ikke lust etter konutøyne ta hon tala i anstøyes. Motsatt vid det som God sier. Og har vært ete av træen av hverjen skipa i her sigande, du skal ikke ete av tøy. Banna lente for tunna skilt, og i sorg skal du ete av tøy allar deg lufstuns. Så han var langt setter at røtja det som vaks. Nu skulle gjøren og lente være banna. Og hva skulle det føre til? Jo, torner, banna lente for tunna skilt, og i sorg skal du ete av tøy allar deg lufstuns. Og i sorg, han måtte arbeida lente, pløa lente for å kunne eta. Det øysen vi arbeida gjøre, hans arbeid gjør det bare tingre. Torner øysen og tislar skal ta bæra fram til tøyn, lente, og du skal eta urst marskarinnar, og i svarta anlitstuns skal du eta brei, og i svarta til streve. Man får vigskifte, man kvøyler seg, og så atter en tung stræven arbeidsvika, 8 timer kvønte, og heim og eta og sång, og oppater og atter til arbeids. Til løyve av mannen. Det øyre ikke være løyve av konene. Det øyre ikke være, ikke sambart bøyblene. Og det var det ikke i gamle tog, ikke sånn her som forsyrkjere. Jeg har hørt om og fortalt at hun var ung, så var vi kvart nekva gjerra. Hon konen arbeid okkur skifte vi fiske og benka og fisk og salta og fisk, men det var bare tøyarbundet. Men ut av stauret og høyla var hun heima og passa i bøtnene, for syrkjaren var Abbe. Han silti ut, han arbeid i Lundfrost og silti ut helten av Arnon og ditten og datten og arbeid. Men hon, hva gjør hon? Seima og bant og rundt jeg selja og sånn ekka, men hun var heima, passa i bøtnene. Det var henne plass, det var henne oppgave. Og det ville det koppa alt og høtte. Og så fyrir alt ut i lorst, og så honget det skjeman. Mævren ryser opp, og han øvnøkter, og alt fullstendig, og konan så ljaut som han heks. Fullstendig, devil rendar hekser, hva koner i det. Det hva der hun.
Tog det spilt der. Det sett der inn i en rolle som ikke tar en rolle. Ta bliva der djevelskar. Jeg vil si at det hvordan djevelskar koner i det. Skal ikke høre som at det Eiver høver ikke. Så at du svarte anledstun skal du etta brei, til du vendi atur et lenden. Du har bostur ut tog varst du tidsin, du har støv du erst, og et støve skal du vendi atur. Så det 4 Timotheus 5:8 òsne. Timotheus 5:8. Men om nekar skaffi ikkje fyrir sunnen egnu, og ser stekliga fyrir tøymun av sunnen egna huset, han hefur evnokta trunna, og verre enn ein vantryggvande. Han. Du sagt omkastende, God sier 8 år vi om til at nu var hennar arbeid stravnare. Hon var omkastende sett til arbeid. Hon tar øynast som Herren sier, Eva merker mauer. Og det sier at hon var mauer at ødeltøm som liva. Og ta henne i synda så øktest henne kvøl i samband vid bandsbor. Mansens svart og strev øktest. Det ble verre, men det er ikke førast ivra Evo. Ivra øvrig ikke. Fyra Timotheus 5:8. Enska King James. But if any provide not for his own, and especially for those of his own household, he hath denied the faith, and is worse than an infidel. He. Her sørst du til attur, mæveren setter at arbeida, og det sørst du til ut i Paulusarbrøven, som viser okkur doktrinene til godslærerne, at mæveren forsyrgjaren. Så han jo han som skal arbeida. Og hva så kona sett til? Skal hon også arbeida? I vil ikke. Og det her det blir så rævlig ljøtt og satanisk det, at koner oppfører seg som menn, og begge skulle hava bandsporer farløyve lykka lengt, til begge skulle være involveret i det her, at det prosjektet ikke åkken at oppe alle seg bøttene, nudjumannar, og så tvøyta vi det inn av badnagær, og så færa vi begge, hun får ut tar lengu stivlanar attur, tar lengu SS-stivlanar, spraya seg til, og får ut at arbeida. Ja. Og nu skal hon drømmer om å være stjaurig i arbeidsposten nøysene. Ja. Og så det til, hver for etter bøtten under det skal alltid mævren, og mævren skal, altså dvorst, og det skal være 50-50, mævren skal være, takka seg av de huslige, lukka nek som konan. Det finner ikke mævren seg oi som i jordan. Og i ætlom for den ikke Hva tid finner jeg ikke noe i tam og tid om? Jeg føler at det er fullstendig sjukt. Skal du slett sjumma det? Vil jeg ikke hava det? Jeg har det nekk bedre pura som handler. Titus 2 sier akkurat kvinnorna lotverk, nu tås jeg om menner, men nå kommer det, hva skal kona så gjøre? Det stender her, fra Øygods året. La meg heller lese det først, men jeg leste det en skøysene. Jeg var jo derfor kalt det at du kan ikke ha tøytratt. Jeg har tøytratt. Akkurat det som stender en skøy. Titus 2, fra Troi. Titus 2, Troi. Hinnar aldra og kvinnor lukka lois, at her veri ui etfer så som sømer høyla loika, hette der kristne kvinnar ui akretoi. Ikkje falskir akerarar, ikkje givnar til negvuin, fralerarar av gaunlotun, at her med jeg lære hinnar ungo kvinnor. Så er det der eldre kvinnor, og jeg lære der ungo, der jeg være firmyndir, og lære der. Lære det, det er ikke alt bare til arbeids.
Vi skulle ha pengar. Vi skulle betala så stora borgen av det har köpt. 2 bilar, 3 bilar. Vi skulle betala också badnegarsplåsene. Och så är det utanlandaffärerna och klägen och allt det där. Det är fullständigt sjukt. Att här med att lära hindra unga kvinnor att vara edroliga. Att älska äkta män synar. Det må koner åpenbart lärast. I helt att det borde sagt sig självt. Åpenbart ikke konen. Det må lærast at elska. At elska bøtensøyne. At være hausamar, kurskar, kinsliga røynar fra haltande, tryggvar såret. Passarar vi hus. Titus 2 og i enske King James. Fra 3. The aged women likewise, that they be in behavior as becometh holiness, not false accusers, not given to much wine, teachers of good things, that they may teach the young women to be sober, to love their husbands, to love their children, to be discreet, chaste, keepers at home. Til her mamma vær og omma vær, alla min oppvakstur. Jeg kom heim, omma var heima, mamma var heima. Omma arbeidde jeg sin sjømasømne ta. Og gangsplass. Så var hun her ved kvart, men så kom hun heim. Og med mamma, men jeg var yngre enn 14 år, var mamma omgående ute. Hon hei bøtten. Og alle dronjen som jeg spurte etter i Rydvøk, jeg kom inn. Det var en mamma i husen. Og hva var det i øyneste huset? Og det var skil i. Og ungen skiltest. Ungen.